Vi fortsatte med sentralgrensesetninga, og vi går på side 247. Øverst på side 247, eller egentlig hele 247, så formulerer vi sentralgrensesetninga. Nå ser vi på den setning. Side 247. Hva det sentralgrensesetninga sier I veldig enkle ord sagt på norsk? Hva slags inntrykk hadde dere av det vi sa I går angående sentralgrensesetninga? Hva sier den? Dersom ymse forutsetninga oppfylt, så hva for noe? Det normalfordelt, ja. Hva det som normalfordelt? Bra! Det helt rett. Det gjennomsnittet som normalfordelt. Det x-bar som normalfordelt, men hva kan vi si om de hver enkelte x-i-ene, eller x2, x3, x4, hva med dem da? De normalfordelt? Det behøver de ikke være, nei. Det bra. Det bra. Det helt rett det. Det altså denne karen her, og nå skal vi formulere det en gang til. Det denne karen her, x-bar, altså gjennomsnittet, som normalfordelt. Så jeg vil ta og skrive opp en kompakt versjon. En kompakt versjon av sentralgrenseteorien med en gang til. Der jeg først skal ramse opp betingelsene. Jeg tror det, hvor mange betingelser var det? Tre. Tre, ja. Og dersom de tre oppfylt, så det x-bar, altså gjennomsnittet av x-en, som normalfordelt. Hver enkelt x-i trenger generelt ikke være det. Det kan nesten være hva som helst. Bare de oppfyller betingelsene. Så la oss prøve det. Dersom 1, 2, og så hadde ikke 2a og 2b, hadde ikke det. Så hvis du tar en 3 sånn da, litt rom, så vi slipper å viske. Dersom xi har samme sannsynlighetsfordeling, For i lik 1, 2, 3 og opp til Nils. Det var den ene, at de har samme fordeling. Si noe om hva slags fordeling de skal ha. Nei, det gjør det ikke. Jeg sier ingenting om hva slags fordeling de skal ha. Jeg sier bare at de skal være det samme. Uansett om det på så... Eller om det bare et tabell. Hvis ikke det engang. Kanskje x-siden gitt vi en tabell, og det og har vi jo hatt mange oppgaver i dette kurset. Kanskje x-siden bare gitt vi en tabell, og at alle x-siden gitt vi liksom den samme tabellen. For det må de da være. Er den nødt til å være diskret? Nei. Kan den være kontinuerlig? Kan være hva som helst. Bare de like. Og at de har samme, altså da har de samme forventning og kanskje samme da har de altså samme forventning og de har samme spredning, usikkerhet. Altså samme A e av xi er lik, hvis vi kaller det my da, så betyr det at myen kan være hva som helst, dette bare et tall. Så forventningen av xi for alle xi-ene, uansett hva i-en det den samme. Altså alle xi-ene har samme tyngdepunkt,
Alle x-ene har samme lokalisering. Og I tillegg, ikke nok med det, de har samme lokalisering, de må også ha samme varians. Det rett. Så var av xi, den kaller vi bare sigma I andre, det her et tall. Dette spesifikke tall, men vi bruker bokstaver for det, fordi vi formulerer litt generelt da. Det en verdi, om du vil. Vi kan skrive en spesifikk verdi. Det kan gjerne skrive ned der eksplisitt på side 247 hvis dere vil. Så kan man gjerne skrive pil her, om dere føler for det, at det her en verdi eller et tall, og det her det samme. Ikke samme tallet selvfølgelig, men det en verdi. En eller annen verdi. Men også tyngdepunktet, best guess for alle disse x-ene her nå, må være det samme. Usikkerheten til alle disse x-ene her må også være det samme. Det nødt til å være oppfylt for at sentralgrenseteoremet skal gjelde. Hva var den siste betingelsen? Den må være stor, og striktlig matematisk sett så må den faktisk gå mot uendelig, og den grensen så det her eksakt. Men vi skal fortelle litt mer om hva vi mener med stor, for det litt diffust da, når jeg bare sier stor, hva stor? Det skal vi straks komme tilbake til. Ok. Dersom dette oppfylt, hva da? Dersom 1, 2 og 3 oppfylt, so what? Hva da? Da gjelder hva? Dersom pam, oppfylt, da gjelder. Hva som gjelder da? Hva det som normalfordelt? Japp. Da gjelder at gjennomsnittet x-bar som hele greia delt på n x1 pluss x2 pluss x Nils. Normalfordelt. Og det normalfordelt med et tyngdepunkt og en spredning. Den nye variabelen, som bare snittet av alle de andre. Hva slags tyngdepunkt har det? Når vi vet at hver enkelt av dem, x-ene, har dette tyngdepunktet, og denne usikkerheten, spredningen. Hva tyngdepunktet for det vår nye variabel? Det fortsatt det samme. My, det helt rett. Men hva spredningen, eller halvbredden, eller standardavviket da, som bare kvadratrota, husk på det.
Det kan ni kladde lik här alltid. Alltså att standardavviket till en vilken som helst variabel stokastisk variabel är alltid kvadratrota av det här. Alltså väldigt enkelt standardavviket är alltid kvadratrota av varians. Alltid. Och så har vi en vana om att sätta här spredning, alltså här så sätter vi ofta standardavviket. Och vad är det? Vad är standardavviket till den nya variabeln genomsnittet av alla sa? Ja. Det är sigma delt på kvadratrot av n, ja, stämmer. Skal vi se. Har jeg gjort en liten feil her i presentasjonen? Hva var det vi skrev i går? Vi har samme sannsynlighetsfordeling. Det betyr at det her A og B er en del av eneren, var det ikke det? For hva var egentlig den andre betingelsen? Uavhengighet, ja. Så jeg har ikke presentert det her på en god måte. Hva foreslår dere at vi... Det jeg foreslår da, at det her... Vi kaller det her 1, at de har samme sannsynlighetsfordeling, det vil si at de har samme tyngdepunkt og samme spredning for alle sammen. Og hva skal stå her? Ja. X i uavhengighet. For da sier vi at betingelsen er det at de har samme fordeling, da må de selvfølgelig ha samme tyngdepunkt og samme varians, da er de lik. Altså vi har Nils antall like stokastiske variabler som har lik sannsynlighetsfordeling, og siden de har lik sannsynlighetsfordeling så må selvfølgelig tyngdepunktet være det samme og spredningen være det samme. Også uavhengighet, det var veldig viktig. Det husker vi at det har reddet oss mange en gang. Skal vi se litt på hvorfor blir variansen dette, eller standardavviket dette her? Er det noen som ser det? La oss prøve å forklare det. Ja, det er riktig sagt. Det er riktig sagt fordi at vi kvadrerer gjennomsnittet, og vi kan si det mer spesifikt og presist enn det, men det er riktig sagt fordi at vi kvadrerer gjennomsnittet. Vi kvadrerer gjennomsnittet av avviket, som var definisjonen. La oss se på øving 7. Jeg skal bare vise dere et lite eksempel der med den økonomioppgaven med biler og antall solgte biler. Og x var antall solgte biler, og så vi også at x bar var gitt ved en her, og vi skal finne forventninger og variansen. For nå har jeg bare skrevet opp resultatet faktisk her. Altså jeg har bare skrevet opp at dette er standardavviket. Men nå skal jeg faktisk bevise. Og det er like lett eller like vanskelig som det er å løse oppgave 1 bjørnar i øving 7. For i 1 bjørnar, der skulle vi finne variansen til
X bar. Hva gjør vi da? Finner vi variansen til X bar. Og så vi skal finne usikkerheten til gjennomsnittet som vi vet har så vi vet litt mindre da. For det så vi på grafen i går, så vi vet svaret, men nå må vi vise det matematisk. Hva skal vi gjøre nå? Hva neste steg? Da setter vi inn bare for x-bar da. For x-bar er jo bare gjennomsnittet. Og vi vet jo at gjennomsnittet er bare... Det der delt på 1. Det vet vi jo. X1 pluss x2 pluss... Hoppapam. Xn. Er dere enige i følgende? Kladde litt på siden her bare. Er dere enige at x bar, som er en ting her, x1 pluss x2, xn, er dere enige at det er det samme som 1 over n, parentes, x1 pluss x2 pluss xn? Kjøper dere den? Men det her, det er jo bare en konstant. For det er bare antall forsøk. 1 over antall forsøk. Og det er jo en konstant. Og hver av de enkelte her er per antagelse uavhengig. Hvilken setning gjelder da? Når de er uavhengige, hva skjer med det ledet her? Det er null. Og hva står vi igjen med? Så da har vi en konstant da, her nå foran. Og dette er konstanten vår. Og hva skal vi gjøre med konstanter ifølge den setningen der? Ja, opphøye i andre da. Så det blir 1 over n i andre sånn. Gange hva for noe? Ja, gange variansen til x1 pluss variansen til x2 pluss variansen til x Nils. Husk på den grønne parentesen der, som slutter der og starter der. Hvor mange sånne har vi? Ja, eller la oss si generelt da. Nils, antall. Og hva er variansen til hver av dem? Hva er variansen til denne? Sigma kvadrat. Og variansen til denne karen her? Sigma i andre er samme hele gjengen da. For det er jo det vi antar her. De samme for alle x'ene har samme bredde. Samme tyngdepunkt.
Alt likt. Så det betyr at vi har her en over andre gange Nils sånne gange sigma I andre. Vi har Nils sånne så här nå. Vi kan skrive det. Kan skrive faktiskt lite explicit ut om du vill. Så kan du skriva sån. Så tar jeg den grønne parentesen min. Den viktig. Og da får vi sigma I andre pluss sigma I andre pluss plus sigma I andre. Og hvor mange sånne har jeg? Mange sånne sigma har jeg? Nils antall. Hva Nils delt på Nils I andre? Nils delt på Nils I andre? 1 over Nils. Og det her betyr bare at vi flyttet den karen her, den hører til I toppen. Konklusjon. Hva standardavviket til x-bar? Det Nei. Kvadratrota av det. Ja, stemmer. Bra. Sigma delt på kvadratrota av Nils. Du ser at vi bruker denne læresetningen her, og den vil jeg at dere skal vite om hvor han I formelsamlingen som dere får ha med på eksamen. Hvis vi går og ser, selv om jeg avslører meg litt, så det kanskje det greit, på den oppgaven der. Skal vi se hvordan oppgaven var det. Oppgave 1b, ja. Stemmer, 1b. Så har jeg her, kan jeg vise dere litt rann, selv om jeg avslører meg litt som sagt. Det å regne ut variansen til x-bar, sånn som den der, det et ting som vi håper dere kun greie, også den 30. mai. Og det egentlig bare oppsummert I sentralgrensesetningen. Da starter vi med x-bar. Og så hva gjør vi? Vi skal regne ut variansen, spredningen, usikkerheten til gjennomsnittet. Hva gjør vi som steg 1? Da setter vi inn for
Vi setter inn for gjennomsnittlig definisjon, så setter vi inn summen der. Og det akkurat sånn som jeg har gjort her, ikke sant? Akkurat sånn som løsningsforslaget sier. Og så bruker jeg den setningen her. Og jeg vil at dere skal slå opp nå i formelsamlingen. Og så forteller dere med hvordan sidetall står den setningen der. Den på, i formelsamlingen. Den nederste formelen der, altså formel nummer 5 i øvingen. Hvor står den her? I hvilket sidetall står den her i formelsamlingen? Det må dere kunne den 30. mai og slå opp i formelsamlingen. Begynn å bruke den veldig mye nå fremover. Både øvingstimene etterpå og ellers, for det den dere får ha med på eksamen. Hvilke sidetall står denne formelen i formelsamlingen? Side 60, ja. Bra. Da skriver jeg det her. Sånn. Og hvordan form... Ja, jeg skriver side 60. Sånn. Og i denne overgangen derifra til dit, så bruker vi det. Og den kvadratrota, den kvadraten her, oppe i de andre, den stammer herifra. Så det er denne kvadrat, det er denne der, som skylder at vi får kvadratet der nå. Og så, men vi har Nils, sånn er. Og da vil den ene Nilsen slå i her en av de to Nilsene der i kjelleren. Og vi står i han bare med én stykk. Så det er forklaringen på at vi bare har én stykk, Nils. I utgangspunktet hadde vi to. Men vi har Nils antall forsøk. Og da får vi en ny Nils inn i bildet. Og den ene Nilsen slår i her en av de to i kjelleren. Så vi har netto en stykk Nils totalt i slutsvaret. Og da bruker vi formel på side 60 i formelsamlingen, som dere har lov å ha med på eksamen. Ok. Og da skrev jeg at det her betyr på godt norsk sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet. Og da kan vi skrive det her. Så kan vi skrive det her nå opp øverst på side 248. Så skrev jeg det en sånn klamme som ta over denne. Sannsynlighetsfordelingen for x bar lik x bar. Det kan dere skrive over det highlightet der på side 248. For det her er sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet x-bar. Og det vil før eller senere, men det mener jeg når antall forsøk blir stort, så vil det før eller senere bli veldig like en normalfordeling. Så går vi på side 249 og tar en alternativ formulering av sentralgrenseteoremet. Og da skrev vi følgende i går. Og det håper jeg at dere husker, for det er viktig, og det sparer oss enormt mye arbeid, og det her er styrken faktisk til sentralgrenseteoremet. Det er at siden vi nå vet at x-bar er normalfordelt, fordi at vi vet det her, da kan vi bruke alt det maskineriet vi har lært om i forrige uke, med gauss og tabelloppslag. Det kan vi nå bruke i den sammenhengen her, og spare oss enormt mye arbeid. La oss slå opp da på side 200 og 49. 249. Som sier det at siden x bar
normalfordelt med my og sigma kvadrat. Nei, sigma delt på kvadratrot av n. Så betyr det at vi kan bruke alt det vi har lært om Gauss. Jeg skriver bare sånn i Gauss. Fordi at denne stokastiske variabelen som vi ofte spør om er normalfordelt, så blir dette her egentlig et Gauss-problem eller et tabelloppslagsproblem. Og da må vi komme oss fra x-verden til z-verden. Og for å gjøre det så standardiserer vi, trekker fra my og deler på. Ja, det betyr at vi flytter grafen til origo og skviser den litt sammen, eller sprayer den ut. Det tar sigma seg av. Og så blir det tabelloppslag. Så det den alternative formuleringen av sentralgrensesetningen, der alt sammen er en Gauss-funksjon, og da er saker og ting et tabelloppslag. Hva betyr dette her? Hva er stort? Det er ikke noe fasitsvar på det. Det er en av få tingene det ikke er et godt fasitsvar på i statistikksammenheng. Og i matematikksammenheng så er som regel 2 strek under svaret. Men når det gjelder tilnærmelser, så er det spørsmålet i hvor stor grad av nøyaktighet vi skal ha og sånne ting. Så i det kurset her så skal vi ikke være så veldig nøyaktig, annet enn å ha en tommelfingerregel at hvis den er grovt til 30 eller større, da er vi ganske sikre på å være innenfor. Som regel så er det en overkill-betingelse, at du er liksom normalfordelt lenge før du kommer dit. Men når Nils er større enn lik 30, da er vi i alle fall ganske så sikre. Det er bare en tommelfingerregel, det her. Det er ikke noen sånn matematisk utledning, det er bare i vårt kurs med vår presisjon, så er det tilstrekkelig og som regel en overkill. Men da i hvert fall vet vi hva vi snakker om. Så går vi på side 251. Så da slår vi på side 251. Og der skal vi egentlig formulere det vi har sagt ganske lenge. Nemlig at vi har en del fordelinger uansett hva de er. For det kan vi gjerne skrive på, og det sa vi vel kanskje også. Hvis vi går for eksempel tilbake på side 249, så det vi antar er at det er samme sannsynlighet når vi er på side 249. Så hvis vi går her på side 249, så kan vi skrive her, uansett hvilken fordeling det er, bare de er lik, så kan vi skrive pil ned her. Uansett hvilken fordeling. Og det her kan dere skrive ned sånn, og en pil ned til det her på side 249. For uansett hvilken fordeling vi starter med, om det er tabell, om det er Poisson, om det er hypergeometrisk, om det er binomial, uansett hva det er, bare disse 3 betingelsene her er oppfylt. Så uansett hva disse er, så vil vi ende opp her med en normalfordeling. Uansett startpunkt. Det er helt rått. Og det er et djupt teorem. Og det brukes enormt mye i statistikken, og ikke minst også i økonomien og logistikk, for som regel så er det store kvantum vi snakker om, store tall vi snakker om, store beløp vi snakker om, mange forsøk vi snakker om, mange aksjeoverføringer vi snakker om, og da blir det her desto viktigere.
Så hvis du da går tilbake igjen på 251, så sier vi bare her at svært ofte da, så ønsker vi å tilnærme en del diskrete fordelinger med en kontinuerlig fordeling, men med normalfordeling. Og det betyr at det hakket her, den blir så fin maska, nesten som en strikke. Hvis du strikker en genser, så kan masken bli grov eller fin. Den blir så fin maska da, at det ser helt glatt ut. Og det ser vi at en sånn diskret hakkete fordeling vil, når masken blir fin nok, bli glatt. Så det jeg vil gjøre, bare som en liten sånn oversikt, før vi, så vil jeg faktisk gå på side 263. Jeg skal bare ta den oversikten før vi tar friminutt. Man går på side 263. Side 263. Der ser vi en sammenheng mellom alle disse fordelingene. Og det der ser vi sammenhengen, og det skal vi se på i den neste timen, som blir vår siste. For det her er liksom oversiktsbildet over det vi har lært i forhold til sammenhengene mellom de fire fordelingene vi nå har sett på. Fordi at alle de foregående betingelsene vi har lært, hypergeometrisk, Poisson og binomisk, de vil før eller senere bli normalfordelt. Og de vil også under noen betingelser være like hverandre. Så hvis vi starter på toppen med biominal. Biominalfordeling, som har to parametre, Nils og Peter. Dersom du har mange nok forsøk, og dersom sannsynligheten er liten nok, altså at det skjer veldig sjelden, for eksempel en brann skjer relativt sjelden, da er sannsynligheten for suksess, hvis suksess er brann, så er kalles, så er det veldig sjelden at en suksess inntraff, altså veldig sjelden at brann skjer. Og hvis vi da gjør veldig mange tester, hvis du har en røykvarsler som tester for brann hvert sekund, da gjør du veldig mange forsøk, og som regel så er det brann nå? Nei. Er det brann nå? Nei. Og i sånne situasjoner, da du gjør veldig mange forsøk, og sannsynligheten for at det skjer noe, skal jeg til å si, er veldig liten, da vil biominal redusere seg til loven om sjeldne begivenheter på Poisson. Så binomisk under visse betingelser reduserer seg til den. Også under andre betingelser så kan også binomisk redusere seg til normal, sånn som vi har sagt her. Og det er følgende betingelser, og vi skal formulere det i neste time. Så det er så hovedpoenget her, dette her skal dere ikke huske. For det at det her står i formelsamlingen. Men det dere skal kunne, og det dere skal vite, det er at om du har en sannsynlighetsfordeling, og vi har bare lært om fire. Om du har en sannsynlighetsfordeling, så vil den sannsynlighetsfordelingen redusere seg til en annen under visse betingelser. Det vil jeg at dere skal vite. Dere trenger egentlig ikke å vite hva de betingelsene er, for det står jo i formelsamlingen, så det er for så vidt bare å slå opp. Men jeg vil at dere skal vite at har du en sannsynlighetsfordeling, for eksempel hypergeometrisk, så vet du at under visse betingelser, pam, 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 så blir det til god tilnærmelse en binomisk. Og hvis raten til en Poisson er ganske stor, så blir den kontinuerlig. Så du ser at det her, de er koblet i en viss sammenheng, disse her. Slik at dersom du kommer ut i den virkelige verden, så ser du at ja, det her er beskrevet av loven om sjeldne begivenheter, Poisson. Ja, men så ser du det at landene våre, den er jo 15, eller kanskje 20,
Og da ser vi at ja, det blir mye mindre arbeid for meg å gjøre en tilnærmelse og si det at ja, selv om det her egentlig er på så-fordeling, så er landene så stor at med god tilnærmelse så kan jeg se på det her som en normalfordeling i stedet for. For det er såpass enkelt, for da kan vi bare standardisere og så tabelloppslag og så har jeg svaret. Hvis du faktisk skal bruke på så, da må du bruke, sette inn i formelen med eksponensialfunksjon og n-fakultet og alt det her, og bli veldig mye regning. Og det er lett å gjøre feil. Man sier at nei, jeg gidder ikke gjøre alle disse regningene i Poisson. For jeg ser at det er veldig tilnærmet til god tilnærmelse, så er det like normal. Ja, da er ting enklere, for da er det nesten bare tabelloppslag. Litt standardisering, tabelloppslag, svar. Uten noe som helst kalkis, egentlig. Da tar vi oss en pause.